Takk, takk for at jeg kunne komme. Velkommen. Gleder du deg til jul? Ekstremt. Jeg tror, bortsett kanskje fra du, så tror jeg det mest julete menneske du treffer. Elsker jul. Elsker jul. Oppriktig. Når begynner du å pynte? Jeg har vært litt sånn heldig på det at du kan ikke gjøre noen ting, hverken spise, drikke eller bare smaken av jul før 1. desember. Men så har jeg tenkt da at når noe elsker så mye, hvorfor skal jeg ikke forlenge gleden av det? Så hver 1. november så er det liksom, da er det julestue. Den fineste julegaven din noen gang. Å, herlig fred. Det jeg husker aller, aller mest, da var jeg 7 år. Og så var det noen cowboy boots. Altså det var noen broderte. De var sånn mahogni, mørke, mørke brune skinn. Og jeg har faktisk til dags dato aldri ønsket meg noe så hardt som jeg gjorde med de bootsa. Jeg gikk forbi vinduet hver dag. Mamma og de hadde sportsbutikk i kjelleren, og euroskoen var oppe. Så hver dag så gikk jeg forbi og så på de, prøvde de, tok på de. Og så husker jeg, var det bitte lille julaften, så skulle jeg inn da til Gjertrud og bare prøve de en siste gang, og så var de ikke der. Så husker jeg når den følelsen, det var helt forferdelig, så sa hun, de er ikke mer, de er solgt de ut, sa hun. Og jeg grein, og jeg grein, og jeg grein, og det var helt forferdelig følelse, så fikk jeg deg da på julaften. Og da bare var det verdens beste følelse. Jeg har deg i bootsene enda. Det har du det? Ja. Jeg skal spørre om hvor mye gikk du dit, liksom. Har du tips til hva skal man gi til en person som har alt? Tid, tenker jeg. Hva spiser du på julaften da? På julaften er det en sånn main, sånn enten kalkun, enten steik, enten pinnekjøtt. Men mamma er ikke noe de så tradisjonelle. Ja. Så hvis det er steik i år, så kan du ikke ha pinnekjøtt på bordet. Nei, nei. Nei, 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 nei. Men du sniker inn din egen. Jeg lager min egen gryde. Men spiser du bare den da? Eller spiser du ikke alt? Jeg spiser alt. Ja. Å ja, du er gal. Alt gjenger ned. Altså, sånn er jeg, og så ligger jeg sånn på julekvelden. Det er så deilig. Hvis du tenker tilbake på alle juler du har hatt, hva er det beste juleminnet du har? Når jeg var helt sikker på at nissen sto fast med sleden i bakken vår, da var jeg 5, og så var vi hele familien, masse, masse folk på julaften. Jeg husker jeg skjønte ikke helt at vi skulle få en mann på besøk, nissen. Jeg skjønte jo hvem nissen var, men at han skulle komme. Og så husker jeg min far begynte å liksom, ja, tenk hvis han kommer, kikker ut vinduet. Og så begynner plutselig min bror å hyle. Han var jo noen år eldre. Så kommer jo nissen, jeg husker jeg ser det så tydelig. Så kommer nissen liksom på plenen. Og så puster han så tungt. Og så sier han da til pappa, for pappa gikk ut og tok han imot, så sier han, jeg måtte gå opp bakken. Reinsdyrene klarte ikke bakken, så sleden stender i bakken med reinsdyrene. Så husker jeg, så sier mamma, så hadde jeg bare stoppet opp. Og bare vært helt frys. Og så husker jeg den følelsen enn at der stender sleden rett ned forbi plenen min. Altså, han er der, jeg husker jeg trodde så på det. Så det minnet da, min bror var helt vild, og nissen kom med pakke, og vi måtte ikke ut og se, for reinsdyrene var jo der. Ingen jul uten? Julmusikk. Åja, du, jeg trodde du skulle spørre en til. Nei.